Velkommen. Vi skal i denne videoen se hvordan vi kan bruke webserveren vår til å løse oppgaver med Dreamweaver CS5. Hver oppgave vi skal løse etter hvert, skal vi løse på denne måten. For hver ny oppgave vi skal lage, så må vi opprette en mappe på filserveren. Filserveren, eller webserveren, er en maskin som står et eller annet sted på internett. Og det første vi må gjøre er å koble oss til vår server. Den heter elevweb.sheet.no. For å koble seg til der så trenger dere et brukernavn som forhåpentligvis alle har fått. Hvis ikke dere har fått det, så snakk med læreren deres. Dere har fått et passord som dere også kan taste inn. Og da skal det være nok informasjon til å koble seg til. Når dere gjør det, så vil dere automatisk havne i deres eget mappe. Den er tom til å begynne med. Det vi skal gjøre nå er å høyreklikke nede i vinduet nederst til høyre og lage en ny mappe. Hver oppgave dere skal lage skal ha sin egen mappe. I dette eksempelet så kaller jeg nettstedet mitt for demo. Jeg trykker OK, og mappen er opprettet. En liten detalj her er at vi bør sette rettighetene til denne mappen. Fordi nå er vi et flerbrukersystem, det betyr at andre mennesker kan komme og se på nettstedet vårt. Og for at alle skal få lov til å se nettstedet vårt, så må vi endre litt på rettighetene til den mappen her. Og jeg skal ikke si så mye mer om det, men hvis jeg taster inn 755, så settes det rettigheter for eieren, som er dere, gruppe, og altså offentlige public. Huk også av for at dette skal altså gjelde undermapper. Når dere har gjort det, trykker dere OK. Da har dere en mappe på webserveren som heter det samme som oppgaven eller nettstedet deres. Og da er vi ferdig med filezilla, så vi kan lukke den. Det vi gjør nå er å åpne Dreamweaver. Når vi åpner Dreamweaver, så møter denne dialogen oss. Og vi skal nå lage en site. For å få til det så trykker vi på Dreamweaver site. Og siden vi denne gangen skal lage noe som ligger på nettet, så må vi taste inn litt mer informasjon enn det vi er vant med. Vi må gi siten vår et navn. Kaller den for demo. Så er det viktig å ha en kopi på vår egen harddisk. Og husk igjen at hver eneste oppgave skal ha sin egen mappe. Og dere bør lagre på hjemmeområdet deres, og ikke lokalt på harddisken. Ny mappe, som jeg kaller demo. Da blir man tatt inn der, og så trykker man choose. Så nå har jeg da for denne oppgaven valgt en mappe, fordi hovedsiden skal alltid hete index, og for å unngå å blande oppgaver, så er man nødt til å skille veldig strengt på dette. I tillegg så må jeg taste inn litt informasjon om serveren. Tar vi og velger servers i fanen til venstre. Pluss, vi skal legge til en ny server. Og serveren vår, den heter elevweb.demo. Som er navnet på siten. Her kan dere egentlig velge fritt et navn som passer dere. Adressen til serveren er elevweb.sheet.no. Brukernavnet deres er det samme som vi brukte i filoverføringsklienten. Og passordet er også det samme. Huk av for test hvis dere vil sjekke om det dere har tastet inn stemmer. Og da bør man få en bekreftelse. Hvis man får en feilmelding her, så må man sjekke innstillingene sine. Root directory, eller rotmappen, for oss så er dette
demo. Det er mappen vi har laget. Og da ser vi at den kommer opp under her, men her må vi huske på en ting, at web-URL-en, det er altså adressen hvor nettsidene våre finnes, den ligger i tillegg under mappen med vårt brukernavn. Så dere må legge til deres brukernavn mellom, sånn som i dette tilfellet, demo og servernavnet. Så det er veldig viktig. Trykk test igjen. Og da fikk vi også en bekreftelse på at det vi har tastet inn er riktig. Trykk lagre. Og lagre en gang til. Da skal vi være klare til å lage vår første nettside. For ordens skyld så kan dere se nederst i høyre hjørne på Dreamweaver, så har dere en liten sånn filoversikt. Og der dukker det opp demo, det er navnet på siten vår. Etter hvert som dere får flere sites, så vil de dukke opp her. Men foreløpig har vi bare én. Det er en stikkontakt der. Hvis vi trykker på den stikkontakten, da vil den koble seg til nettstedet. Så nå er Dreamweaver koblet til elevweb-serveren. Vi har en meny her hvor det står remote. Hvis det står remote her, så vises filene som ligger på webserveren. Det er altså ikke filene som vi ser lokalt på vår maskin. Hvis dere velger local view, da viser vi mappa hvor vi lagrer lokalt. Så der kan vi bytte mellom og se hva som skjer på server og hva som skjer lokalt på maskinen. Vi begynner med en enkel HTML-side. Trykker vi bare på HTML her sånn. Skal vi se, dobbeltklikker faktisk. Sånn. Og da kommer det opp et vindu. Vi kan velge om vi vil split view for å se både HTML-koden som blir generert og det vi skriver selv. Ja, vi skriver bare en liten banal tekst her. Hei og velkommen til min demo-site. Sånn, så kan vi gi den en titel. Vi kaller den demo-site. Site. Da gjør vi ikke noe mer enn det her. Vi går opp på menyen og velger lagre som. Når vi gjør det, så ser vi at vi får beskjed om å lagre i mappen som vi har laget, så den havner på riktig sted. Da samler vi alle filene som har med dette nettstedet i samme mappe. Veldig viktig. Første siden, den ønsker jeg å kalle indeks, for det er det nettleseren automatisk slår opp når den kommer til en mappe og leter etter filer. Så hovedsiden skal alltid hete indeks. Vi lagrer, og vi ser nå at den filen dukker opp her nede. Så nå er den lagret. Den ligger enda ikke på webserveren. For å flytte den filen her opp på webserveren, så trykker vi pil opp. Da flytter vi filene fra vår lokale maskin og ut på nettet. Vi trykker på pil opp, og vi må be om en bekreftelse. Den ber om en bekreftelse, vi trykker OK på den. Og da, hvis vi går på remote server, så ser vi at indeks nå ligger her også. Dette med rettigheter går igjen, og jeg ønsker også å sjekke at rettighetene på fila er satt riktig. Så jeg velger høyreklikker på indeksfila, og velger Set Permissions. Og setter også her, akkurat som jeg gjorde i stad, i filesila, 755. Og velger OK. Dette er for å sikre at vi faktisk får sett filen. Når vi har gjort det, kan vi teste om filen ligger på nettet. Vi åpner nettleseren vår,
taster inn elevweb.sheet.no, bruker, skråstrekk, brukernavnet deres, skråstrekk, demo i dette tilfellet her. Trykker enter, og der ser vi at siden er oppe og går, men til forskjell fra tidligere så er vi nå ute på nettet. Det er en del klikk for å komme hit, men det blir rutine med litt grann trening.